啊？然后呢？¿Cómo se va? No le marcho, no me avisen, ¿no? ¿Cómo? Ahora me atenden. Ah, se got me lit grait. Se got me grötete. Se ha. ¿Cómo? ¿Cómo? Du är så flink, jenta. Ja, kom. Se. Hei. Nå lyser jeg på grøten. Kom, da. Kom. Kom, da. Kom. Ja, du er så flink, at det. Kom. Ja, da. Så flink du var. Ja, så flink du var. Så landet du faktisk i mørket. Ja, kom i dag. Skal du få litt mat? Skal du få litt mat? Nå har Sena landet i mørket. Ja. Hei du, sitter du på kjøkkenet og spiser? Er du på kjøkkenet og stjeler? Nei, men har du sett på deg, skal du drive og vaske opp, du? Har du tenkt å vaske opp? Hei, du. Nei, skal du... Nå skal Sena få litt mat. Sena er fornøyd, og du er fornøyd, og... Hei, Sena. Er du fornøyd med å ha vært ute og flytt, da? Klarer å komme deg hjem. Eller hjem har du vært hjemme. Ikke bite. Du har vært hjemme i hele dag da. Eller i de timene du har vært ute sammen med Otto. Men du har bare... Du hadde ikke helt lyst til å inn så fort. Og så må du ha noen runder på landingen din. Ja, det er ikke så lett å bare komme rett ned sånn som Otto gjør. Ja. Ja, hun er veldig flink faktisk. Hun har blitt så flink at... Hun har blitt veldig flink og... Hun tok bare 3 runder rundt huset til sammen for å få planlagt skikkelig landing. Hei, vennen. Hei, vennen. Inn for landing på Li. Ja, hei. Hvor ser gutten? Hvor ser gutten? Au, ikke bit. Nei. Det er ikke tenner på papegøy, mamma, det er nebb.